Og siste deloppgave. Hva er sannsynligheten for A union B? P av A union B. Og når vi snakker om union, så snakker vi om eller. Så hva er sannsynligheten for at utfall A skjer, eller utfall B skjer? Og da kan vi igjen tenke på hvor mange gunstige utfall har vi nå. Og nå kan vi jo ta og summere opp alle de her utfallene, for alle de her ligger jo enten i A eller i B. Vi ser jo at, hvis vi husker at A var hendelsen at de får en jente, så er det jo dem som er markert med lille her. Så vi har tre gunstige utfall der. I tillegg så har vi jo B, som også har tre gunstige utfall. Så vi får 3 pluss 3, og antall mulig utfall er fremdeles 8. Så vi fortsetter utregninga. Vi får 6 åttedeler, som er det samme som 3 firedeler, som er det samme som 0,75, som er det samme som 75%. Og det er rett og slett sannsynligheten da, for at de får enten ei eller to jenter. Og ved samme logikk så er det jo faktisk også sannsynligheten for at de får enten en eller to gutter. En annen litt mer formelheftig måte å løse det her på, hadde vært å bruke at P av A union B, det er det samme som P av A pluss P av B minus P av A snitt B. Og det med at vi trekker fra P av A snitt B, det er rett og slett for å unngå å telle den to ganger. Men i tilfellet her så kan vi observere at mengden A består av de her tre, og mengden B består av de her tre. Og det vi ser er at de er disjunkte, de her to mengdene. De har ingen felles element. Det betyr at den formelen her kan skrives om for disjunkte mengder, nemlig at P av A union B er da lik P av A pluss P av B. Og det er rett og slett bare en videreføring av den her, fordi da får vi jo minus 0. Så den her bruker vi når A og B er disjunkte mengder. Så vi kunne egentlig bare sagt 3 åttedeler pluss 3 åttedeler. Det er akkurat det samme som vi gjorde her, som igjen er 75%. Og som sagt, det samme svaret hadde du fått også hvis du hadde brukt den opprinnelige formelen her. Og det er rett og slett fordi at dette her blir uansett null, fordi det ikke finnes noe A snitt B når de er disjunkte mengder.